Hejsan folket! Jag skulle göra motstånd, så skulle vinka. Jag vet. Hejsan folkens, välkommen till en ny video. Nej, inte det. Jo, det är en ny video för svarta kanske snackar, men... Detta är första gången ni hör mig snacka så bra för ni är brymiga. Leon, du går om på Jolo. Du måste vara glad för fansen är dina. Jag har inte fans. Ja, tack för Jonas, jag ser att du abonnerar på den kanalen, den är väldigt god. Sån, det blir klippet okay. Ut. Jag får inte en ny pistol! Så bra för dig. Nam. Och vi har en ny pistol! Vi har en proff med oss. Som, jag vet inte om man är en gång. Vi har tydligvis med Phil. Vi har en dude uten skin. Bak deg. Ok, hvor skal vi gå? Gå til et sted i Polen. Mats, han er fattig, han er ikke backfest, jeg skjønner. Så ja. Jeg er fattig. En fattig fyr. Ja. Han er jo ikke fattig, han har dritkult skin. Han har en. Hæ? Ja, han har en. Det er veldig sjeldent skin da, Mats. For hun har bare vært i shoppen to ganger i hele Fortnite's historie. Han har bare røde, ekle nesedud. Red Knight. Nei, det heter nesedud. Ok. Skriv i kommentarer hashtag nesedud. Hvorfor gjør alle Wiggle? Jeg har heller bedre enn The Worm. Hvorfor faen da? Ikke titte det igjen. Nei, for det. Titte det var oss. Ok, for å si det rett ut, vi er elendig. Fitt er litt. Leon, si til deg at du har en dårlig mic. Jeg har en jævla dårlig mic, så hvis dere hører meg dårlig, er for under, jeg har jævla dårlig mic. Og derfor A-raper jeg dere nå, jeg har mic'en opp i trynet mitt, og dette liker dere sikkert veldig bra. Og jeg snakker ganske mye hvis jeg vil. Denne kanalen kommer til å bli age-restricted. Nei, for han har aldri blitt det, og det går helt fint. Sier at du gjør noe med folk som folk ikke liker at folk gjør med deg. Hva har jeg sagt nå? Jeg har ikke sagt noe. Hvorfor gjør du det? YouTube kan sikkert ikke norsk. For hun er din. Nei, jeg bare har... Leon, skal denne kanalen være family? Selvfølgelig. Jeg skal aldri banne i denne kanalen. Nei, for jeg skal tjene mine penger. I helvete, det er folk der... Oi, jeg bannet! Jeg lever deg best. Ja, vi er proff, som dere ser. Hvis du vil se noen ninja-ting, så er ikke den rette kanalen å klikke på. Hvem skal vi se da? Ja. Ikke Liv Spectator om verdens beste du, da. Ok, da Spectator vi det han andre, da. Ej, Mats! Han har dårlig internett. Veldig dårlig. Mats, han sier det. Ja, så jeg er best. Jeg er mus. Jeg kan bygge. Ok. Og da er han, du. Jeg er bedre enn alle. Jeg er bedre enn alle. Bare... Jeg er best. Det er rusher til og med. Denne kommer til... Jeg vet hvorfor kanalen blir age-critic. Jeg vet hvorfor kanalen ikke er lov å se på. For grunn av du snakker. Mann? Ja, du er best. Åh, look at the best. Det er raping. Hallo! Dette er familiekanalen. Åja. Sånn for det. Faen. Åh, nei, nå bare det tøy. Nei! Vi har lov. Det blir ikke.
Så alle vennene dine, vet du det? Klipp. Folk kommer til å sende stygge meldinger ut, og de sender meg også. Mm. Skal vi spille 50-50, så da kan vi vinne fordi vi er best. Mm. Og så taper vi. Hæ? Og så taper vi sikkert. Nei, er du inne i en match? Ja. Åja. Oh, det er ikke jeg. Hvorfor skjer det da? Jeg hater. Yo, Kevin, stikk til drittland, lager video. Ja, der holdt du på, Leon. Jeg har familiekanaler, kanskje banne, vet du. Du vet hvor man skriver sånn description-ting, sånn ja, link. Ja. Der må du ta min kanal. Hvorfor det? For det. For det er danser. Det er ikke dansing jeg håper, men dette er dans. Ja. Dress John Wick, du, den sitter og gjør. Jonas? Ja. Tror du? Hva er det? Tror du det? Hæ? Tror du du må kjøpe ny mic, eller hva synes du? Ja, jeg kommer. Ok. Hvor skal vi gå? Hvor skal vi gå? Nei, jeg er samme. Jeg vil gå til sted der vi... Vi må... Æsj, nei, æsj! Hell no! Se hvor flinke vi er hvis vi går til Towers. Ok. Vi er det beste, skjønner dere. Ninja har ingenting å si.